Da Dagbladet fortalte historien om denne polske spionen Igor, eller Thomas, som han egentlig hette, så var det første gangen at norsk presse både avdekket og identifiserte en spion på norsk jord. En sånn drømmesak å kunne rulle opp for i hvert fall alle som har sett mye film fra den gang da, og vokst opp med Treholt og som den store saken. Hva har dette med dagens tema å gjøre? Jo, jeg syns at vi nå trekker en fin rød tråd rett tilbake til det Jim Waterson sa helt innledningsvis. Nemlig at uansett hva vi holder på med, hva slags målgruppe vi prøver å nå, hva slags plattform vi skal publisere på, hva slags kule grep vi tar, så er det jo alltid den gode historien som trumfer alt annet. Har du en god nok historie å fortelle, hjelper det selvfølgelig å fortelle den på en god måte også, men da når du fram, og da trumfer du alt. Og det er så klart journalistikken som må ligge til grunn for alt det vi gjør. Dagbladet har vært rasende god de siste årene på å skjerme si gravegruppe og løfte den fram. Gunnar Thorenfelt er en del av den, og skal få lov til å blant annet da fortelle om Igor-historien for oss. Vær så god, Gunnar. Ja, mitt navn er Gunnar Thorenfelt. Jeg tror det er noen tekniske problemer her, men jeg jobber i hvert fall i Dagbladets gravegruppe. Siden ca. 2011 så har vi skrevet over 100 artikler om på en måte spionasje, etterretning, og vi jobbet med en rekke utlandske arkiver da, når vi jobbet med det. Og da har vi blant annet jobbet med denne saken her. Skal jeg bare begynne uten powerpointen, eller er det problemet? Ja, ok. Ja. Nei, altså, bakgrunnen vår for å jobbe med denne saken her, er det at vi har som sagt jobbet med dette over lang tid. Noe av liksom vårt mål med dette prosjektet her har vært å åpne til nå ikke tilgjengelige arkiver. Og det vi på en måte har fokusert også mye på her, er å nettopp avdekke det som heter nettverket av de illegale nettverkene som var under den kalde krigen. Hvis dere kjenner til type filmer som det, eller du har jo for eksempel TV-serien The Americans, som handler om nettopp en illegal familie i USA. Noe av det vi på en måte fant på tidlig tidspunkt var det at det også fantes sånne type illegale nettverk i Norge under den kalde krigen. Altså på en måte, hvis dere kjenner til begrepet, vet dere hva illegale er for noe? Altså, for eksempel personer som under for eksempel norsk statsborgerskap, finsk statsborgerskap eller andre typer statsborgerskap, lot som de var vanlige borgere og som bodde blant oss, og som i realiteten var, altså for å si det på veldig sånn spionasjemessig, som var på en måte topptrente, ja, alt fra leiemordere til på en måte sabotasjeagenter til personer som på en måte skulle bistå ved en på en måte invasjon. Skal vi se, det er litt feil utsnitt, men det er kanskje ikke så farlig. Er det bare, skal vi se, er det greit det? Mye av dette her har vært veldig mye myter om og historier om, og det har vært mye på en måte skriverier om det blant i spenningsromaner, men jeg fikk ved å jobbe med dette her siden 2011 mer og mer indikasjoner på at dette her faktisk hadde vært noe som hadde eksistert i Norge, og var ganske omfattende. Dette her er den Igor-saken som vi publiserte, jeg bare kommer tilbake til den. For eksempel da, så fant de i Genève, så fant de for 4-5 år siden en koffert som var på en måte, altså første fant de i 1999, og senere har de funnet enda en koffert til, som var full av på en måte spionasjeutstyr, og som var booby-trapped. Og dette trodde de var en del av på en måte hemmelige våpendepoer. PST og andre har jaktet på disse hemmelige våpendepoene i flere årtier, men har aldri klart å finne at de virkelig eksisterer. De hadde blant annet en større aksjon her på Østlandet, etter at en avhopper hadde beskrevet hvordan de hadde våpen plassert på forskjellige steder rundt Oslo i Gardermoen og steder i Nord-Norge. De har også jaktet i
Nord-Norge sprengladninger som man skulle ha festet til, brofester og så videre. Samtidig så har vi jo sett at dette fenomenet med illegale er jo heller ikke noe som har blitt borte med tiden. Altså, du hadde jo Chapman, som var en ganske berømt sak i Washington nå for en del år siden, hvor det var en rekke personer som bodde i Washington, som i realiteten også var illegale agenter for FSB. Og kanskje den mest kjente saken som kom ut i det Bridges of Spy nå, var med Abel, som også norsk PST fant ut senere hadde bodd i Oslo på 30-tallet. Og han var også en av de kanskje mest berømte av de illegale agentene. Det som på en måte er verdien med illegale nettverk og agenter, er at dette her er på en måte, altså vanligvis så bruker du kanskje personer som er ambassadeansatte eller andre mennesker som på en måte er allerede mistenkt for å kunne drive med typisk spionasje, men her har du mulighet for å ha personer som, ja, som er naboen din, og som lever sammen med deg, og som er familiemedlem, og som først kan bli aktivisert ved en eventuell invasjon. Her ser du et av estimatene for hvordan et av disse atomangrepene ville truffet Oslo. Og det er jo et av de oppdragene jeg senere på en måte klarer å finne eksistere, var jo det at det var et nettverk av illegale agenter som hadde oppdrag å finne ut hvordan skaden hadde truffet Oslo, hvordan folk var påvirket av denne atomsprengningen og så videre. Det her er jo på en måte et trusselbilde som i hvert fall har vært ganske fjernt for oss nå lenge. Jeg som er litt eldre husker jo at jeg vokste opp med det, altså med på en måte både flyalarmer og at dette var en skrekk vi virkelig følte på. I arbeidet med dette her så har jeg jo sett hvordan de forskjellige på en måte scenariene har vært forskjellige steder. For eksempel i Polen så var det spesiell redsel for LSD-angrep som jeg fant flere planer for. Hvor de trodde at amerikanske styrker skulle komme til å bare bombardere Warszawa og andre steder med LSD. Og hvordan de skulle håndtere det. Det er beskrevet hvordan de blir påvirket og hvordan det skal håndteres. Som sagt, altså, vi startet dette arbeidet i 2011, og da begynte vi å jobbe med arkivet til den russiske KGB-avhopperen Vasilij Mitrokhin. Og når det ble da tilgjengelig i Cambridge, så dro vi dit i 2011, og der fant vi jo masse norske navn og navn på nordmenn som hadde fått dokumenter og som hadde fått penger for å gi blant annet regjeringsdokumenter, blant annet lønns- og prisminister Gunnar Bø, men også en del rekke andre nordmenn da, som var på en måte navngitt i disse dokumentene. Og det er kanskje det eneste på en måte, selv om det er annenhåndskilde, for det var ting som han var KGB-sjefsarkivar, og så skrev han det ned på små lapper, og så smuglet han det ut i skoene sine, og så gjemte han det i sånne melkespann ute ved sin datsja utenfor Moskva. Og når han skulle hoppe, så gikk han først til den amerikanske ambassaden i Riga, men de sa de hadde lunsj. Så da gikk han heller til den brittiske ambassaden, og de gjorde det som britter gjør. Han ble invitert inn på te, og da ga han alltid MI6. Da. Og der er det detaljert informasjon om veldig mye av de store på en måte, operasjonene som KGB gjennomførte i Norge, men det som blant annet kom frem der var at det bekreftet mye av de dokumentene vi fant, bekreftet de mistankene vi hadde hatt om at det hadde vært et større illegalt nettverk i Oslo. Det er beskrevet hvordan de har jobbet med å etablere et illegalt nettverk, etablere hemmelige våpendepoer forskjellige steder i landet, og hvordan de til og med på en måte hadde norske familier, eller altså da, som ikke var norske, men med altså personer som reiste rundt med norsk pass, norsk identitet. Og det som også kommer fram der er jo hvordan for eksempel noe av de dokumentene som Asbjørn Sunde fra Osvald-gjengen ble dømt for å ha levert over til russiske eller sovjetiske ambassaden, ble nettopp brukt for å skape denne type illegale dokumenter. Det var det som var på en måte intensjonen da, bak mye av de på en måte dokumentene, for han overleverte flere, alt fra kirkebøker til på en måte i identifikasjonsdokumenter. Det som også kommer fram der var jo hvordan de på en måte jobbet og brukte det illegale nettverket på å presse diplomater og andre på bakgrunn av for eksempel seksuelle hemmeligheter. For eksempel så hadde du en situasjon ved den norske ambassaden på 50-tallet hvor både ambassaden, førsteråden og andreråden hadde forhold til den samme mannlige KGB-elskeren, og hvordan de alle tre ble presset på bakgrunn av dette.
Og vi også fikk etablert også, for det var viktig når vi jobbet med disse tingene, er jo på en måte også krysssjekke alle mulige informasjoner. Og for eksempel i Metrokina-arkivet så er det, står det om hvordan han ene diplomaten får to i russiske ikoner av KGB som en slags gave og betaling. Og når vi da dro hjem til sønnen, så hang det to ikoner på veggen, og han kunne bekrefte at det var en gave fra en russisk diplomat. Så vi klarte å finne eller krysssjekke og jobbe mye med å finne og krysssjekke informasjon på denne måten her. Jeg hadde jobbet videre med dette, og vi har blant annet fått dokumentert hvordan KGB og andre etterretningstjenester har på en måte jobbet med å infiltrere ungdoms, eller politiske ungdomspartier, som vi har skrevet om denne AUF-saken, som jeg har jobbet mye med. Hvordan de betalte ungdomspolitikere og andre penger for å lekke informasjon, men også hvordan de betalte penger for å få ting på trykk, for eksempel i Dagbladet, som var for så vidt en innut av avis for KGB, som var veldig glad i Dagbladet. Og vi da jobbet videre med å på en måte få dokumentere det illegale nettverket, så for eksempel så sto det jo adresser på hvor de hadde drevet, og for eksempel så fant jeg denne her, som var en... Det er ikke han det er bildet av, men det var altså en på en måte russisk illegal, som er veldig kjent, berømt, vært med på flere berømte likvidasjoner og forskjellige aksjoner, som opererte fra Danmark som minkfarm sammen med han her. Og hele hans forretningsmodell var visst nok å selge mink til Iran, av alle ting. Og han opererte i Norge, og vi klarte ved å ettergå på en måte forskjellige data, så klarte vi å identifisere at de opplysningene fram i Metrokina-arkivet stemte. Han hadde faktisk drevet en minkfarm i Danmark utenfor Roskilde. Han hadde faktisk operert i Norge. Så begynner vi å jobbe med dette her, og så etter hvert så stopper vi opp. Altså, man tror jo at veldig mye av ting fra den kalde krigen er kjent, og det er noe av grunnen til det. For eksempel Lund-kommisjonen og andre ting gjør at vi tror at ting er offentliggjort. Men i realiteten, for å estimere noe, så vil jeg vel si at kanskje 98% fortsatt er hemmeligholdt. Og det, så det er jo ekstremt, og man har jo for eksempel sånn som E-tjenesten, som det har vært flere ganger skrevet om at det kanskje bare finnes 2 hyllemeter igjen fra alt som skjedde fra ca. 1942 opp til 1970, for at resten er destruert. Og det er ekstremt store hull når det gjelder på en måte denne type form for etterretningstjeneste. Vi vet mye om den politiske overvåkningen, men hva som foregikk av mer operativ overvåkning er på en måte fortsatt hemmelig. Og til motsetning til en del av de på andre siden av jernmuren, så har jo aldri vi tatt noe oppgjør med vår egen propaganda. Så det har også gjort at vi har ikke hatt noe behov for å på en måte offentliggjøre våre egne på en måte hemmeligheter fra den tiden. Da. Så etter en kortere periode hvor PST og E-tjenesten, eller i hvert fall PST, viste en ganske stor grad av velvilje, så har de både E-tjenesten og PST nå besluttet å lukke igjen av arkivene. PST utifra begrunnelsen av at de har for mye arbeidspress på grunn av terrortrusselen. Og det gjorde at vi etter hvert stoppet opp. Altså, vi fikk ikke tak i mer dokumentasjon på de tingene vi jobbet med. Og da begynte jeg også å gå etter de stedene hvor kanskje var mulig å finne noe. Og da gikk vi til de som nettopp utførte disse aksjonene mot Norge. Så vi har etter hvert begynt å jobbe mot de landene som kanskje sendte av agentene. Og et av de stedene som har offentliggjort mye av sin dokumentasjon er de polske etterretningsdokumentene, hvor de har satt ned en sannhetskommisjon, og de har offentliggjort nesten bortimot alt fram til 1991. Da. Så jeg begynte å jobbe med det en par år for å gjøre en lang historie kort, og så fikk jeg da tilgang til flere tusen polske dokumenter. Og i de polske dokumentene så var det blant annet hvordan de hadde etablert hemmelige dødpostkasser. Dette er fra Bjørvika. Hvordan de hadde hemmelige skjulesteder i benker. Det var alt fra sånn forskjellig. De hadde jo gått rundt og samlet en postkort fra hele Norge for å forklare hvordan man var best å invadere der, og der var det beste og fineste strender, og alt fra hvordan rutenettet fungerte og så videre. Men det de også hadde var da illegale agenter. Og da spesielt han her da, som er Thomas, som jobber som gynekolog og nå i dag fastlege i Oslo. Og som både ble illegal agent, han fikk våpentrening, trening i hvordan håndtere på en måte hemmelige radiosendinger,
treninger. Det her for eksempel det hemmelige møtestedet ved Munch-museet, hvor du skal gå og spørre om dette er Ibsen-museet. Nei, det er ikke Ibsen-museet. Hvis han holder VG i den hånden, så er det fare, og så videre. Masse sånne forskjellige ting de skal passe på. Og etter hvert da, så ja, vi jobbet jo lenge med det, og vi dro oss ut. Her er det de hemmelige beskjedene. Is here the exposition dedicated Ibsen to. Det er litt rar engelsk. If I remember, there's the Ibsen Museum on Bygdøy. Det er de hemmelige beskjedene du skulle gi da. Det er en kode. Ja. Og vi fant jo denne personen, Thomas, og vi jobbet med han i over et halvt år, og etter hvert så bekreftet han også sin del av historien. Og vi også reiste til Polen og fant hans føringsoffiserer, hvoran noen av de, han her, som tidligere etterretningsgeneral, hadde blant annet vært mange ganger i Norge, da som tolk på statsbesøk, men det viste at han egentlig var etterretningsgeneral. Han har vært oppe i Høyhuset flere ganger, og langt inn i Norsk Storting. Og i dag så er han pensjonert og underviser da, polske koner til polakker som jobber i Norge. For han snakker jo flytende norsk da, ikke sant? Her ser vi han sammen med på forskjellige statsbesøk. Det er han der. Thomas var jo først veldig benektende, men etter hvert så bestemte han seg for å fortelle det til familien, og etter hvert så bestemte han for å fortelle det til oss. Likevel så er det jo mange spørsmål igjen her. Det som er i hvert fall klart, altså, det vi har sett er jo det at det, mest sannsynligvis så er dette på toppen av isfjellet når det gjelder illegale nettverk. Jeg har på en måte sett at jeg har estimert at det var hundrevis av illegale agenter i Oslo under kaldekrigen. Og vi også ser at dette også er en kjent metode, og for eksempel nå under den siste store øvelsen så øvde man jo på scenarier hvor det var store illegale nettverk igjen i Oslo. Så jeg vet jo at dette er i hvert fall en inn i dagens trusselvurdering igjen da, sånn sett. Jeg tror jeg bare avslutter der, for det, ja. Jeg har det gått 20 minutter da, jeg tror det. Nesten, ja. Men jeg kan jo åpne for noen spørsmål. Nå ble det litt sånn krunglig til start, men så det er kanskje noen ting som jeg har glemt å si, eller noe som dere lurer på, så jeg vet ikke. Ja. Vi åpner, vi. Kyrre, han er så forelsket i denne beta av mikrofonen, vet du, at han klarer ikke å... Nei, du, kan du fortelle litt om, det må jo være vanskelig å gå i arkiver i andre land, altså i Polen for eksempel. Jeg vet ikke hvor god polsken din er. Hvordan gjør du det? Hvordan får du tilgang på arkivene, og hvordan får du gått gjennom stoffet og sortert ut relevant og ikke relevant? Jeg mener altså, språklig kunnskap er avgjørende. Nå snakker ikke jeg polsk, jeg snakker russisk da, men vi på en måte tidlig knyttet oss til polske ressurspersoner. Og vi har jo samarbeidet med en polsk historiker etter hvert, men jeg brukte veldig lang tid på å finne de rette personene som hjelper deg. Når du finner dem, da er det på en måte ganske lett, men det vanskelige er å finne de personene. Så der brukte jeg rett og slett polske professorer og andre som jeg kjente fra før til å gi sånne anbefalinger, og så prøvde jeg hele tiden å finne en eller annen person da, som kunne hjelpe meg akkurat i denne saken. Men det er jo, bestnøkkelen er språklig kunnskap, og det er ofte problemer med sånne mediebedrifter, sånn som i Dagbladet, så er jo hele den språklige kunnskapen i første etasje, og hva betyr det? Jo, det er de ansatte hos ISS som snakker flest språk hos oss, mens oppe i tredje etasje hvor vi sitter, så snakker man nesten bare engelsk. Så det er et kjempeproblem for de fleste redaksjoner. To ting. Hvordan går det med han i dag, og hvordan lever han med avsløringen, og hvordan leste den saken? Det ble en av Dagbladets 10 mest leste saker. Jeg har pratet med han. Jeg tror han er, altså det var ikke helt greit selvfølgelig, det var vanskelig, og det var mange folk som er sinte på han og mye sånne ting, spesielt de polske vennene og sånn, men jeg tror dette var vel kanskje det beste han kunne håpe på. For det, nå har ikke liksom, altså i hvert fall,
Han vil ikke si om på en måte PST eller noen andre har fulgt det så opp, men det er i hvert fall mitt inntrykk er at de ikke har gjort det. Så han har på en måte kommet i en posisjon hvor han ja, beholder statsborgerskapet sitt, har blitt liksom levende i Norge og så videre. Så jeg skal ikke prate på vegne av han, men mitt inntrykk er i hvert fall at han er, at han, når først saken kom ut, så var dette her liksom det best tenkelige scenariet for hans del. Yes. Tusen hjertelig takk. Veldig spennende historie å høre på.